Nå skal vi gjøre noe som mange synes er litt skummelt, Live. Jeg vil at du skal gå ut på gulvet der borte. Så har vi rigget til en liten utelivssituasjon. Og jeg vil at du skal tenke deg, Live, at du er ute på byen, og det kommer en fyr bort til deg. Richard? Jeg er på byen. Ja, sett deg på barkrakken. Oh, ja, ok. Jeg pleier å danse. Det kommer en fyr bort til deg og sier følgende. Hello. Ja, hei. Look at her. Thank you. Did you wash it today? Yes, I did. Well, that's good. Yes. You have a very cool style. Thank you. But you too, I mean. But it's not so feminine. Maybe, no? Maybe you could wear, I don't know, something pink or something. Yes, that was a nice thing to say. Yes. Ok, bra. Thank you, Richard. Hva er det denne fyren holder på med? Hører dere hva han gjør for noe? Hva er det han gjør for noe? Han sjekker meg opp. Ja, men det er en spesiell teknikk han bruker. Åja. Can you do one more, Richard? Oh, you're drinking this. It's alcoholic, right? And you drink a lot, don't you, I think? Thank you so much. Det var så hyggelig. Ok, nei, men hva er det han, du sa at han prøver å sjekke det opp, men hva slags teknikk er det han bruker av? Hva er det han gjør for det egentlig? Altså, det der er det vi har vokst opp med i Finnmark, så jeg vet. Hva gjør han? Han prøver å få til å føle seg ille til mot det, sånn at bare han må elske henne i hele verden. Gjør de det i Finnmark? Han sier jo først noe hyggelig, men så sier han jo sånn, men er du alkoholiker? Eller det var på en måte litt det han sa. Ja. Så er det er jo litt... ja, man sa det, sånn, ja. Du er søt, men du drikker mye, eller? Ja. Da blir man jo litt forvirret, ja. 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 Men så er han jo litt kjekk også, da. Ja.